Hvis du tenker på det som gulrot da, når den trekker ut vannet. Hva skjer når du er klar? Hva er det sagt du sa det da? Velkommen tilbake til Band Me-serien, hvor jeg, Duck TNB, sendes ned en endeløs spiral i jakten på den perfekte Band Me. Hittil har dere sett meg prøve å lage baguette og sasio-kjøtt, og jeg ville tørre å påstå at vi ikke er langt unna et perfekt resultat på de to komponentene. Hvis det ikke var tydelig tidligere, så kommer jeg til å strukturere denne videoserien slik at hver komponent i en tradisjonell Band Me får en video hver, og på slutten av det hele så kommer jeg til å gå tilbake igjen, summere, samle dataen og da prøve å lage den perfekte Band Me helt på slutten. Nok snakk om de andre komponentene. Dagens komponent er syltede grønnsaker. Ok, syltede grønnsaker er kanskje ikke noe du hadde giret deg over til vanlig. Det er liksom ikke wow. Men hvis du graver litt forbi overflaten, så tror jeg du finner en hel verden av muligheter som du kanskje ikke har tenkt over tidligere. Så, hva er sylting, og hvilken funksjon har den i matlaging? Get my science hat on you. Hvis dere husker naturfagstimene, så er det et fenomen som heter osmose. Osmose er når molekylene fra en lavt konsentrert løsning passerer gjennom en semipermeabel hinne, til en høyere konsentrert løsning. Men bunnpoenget er mye vann oppi mye salt. Gi det tid. Mye vann går ut til mye salt, og salt trekker inn der det er mye vann. På den måten så får du sylta grønnsaker. Hvis dere forsto mekanismene bak fenomenet, så har dere også kanskje skjønt at det er ganske mye som kan syltes. Agurk, rødbeter, kål, rotgrønnsaker, løk, og det passer som tilbehør i veldig mange forskjellige retter. Kan alt syltes? Kanskje. Men grunnen for at vi sylter mat generelt er for å forlenge holdbarheten, men i enkelte tilfeller så ønsker man også å fremheve den naturlige smaken som allerede finnes der, eller tilsette smaker som syrlighet, sødme eller krydder. Jeg tror det er nok prat om sylting. La oss heller handle litt. Det har nå gått 24 timer, og ok, jeg lagde den batchen her i går, og som dere kan se, så er det da sylta gulrøtter i denne batchen også. Gulrøttene er mye mer fleksible. Resultatet, en fremdeles søt, syrlig og sprø grønnsak som passer i masse forskjellige retter. Taco, i en salat. Du kunne sikkert putte det på en burger, men vi skal bruke det til Band Me. Ses i neste video.